På grunn av krigen i Ukraina og Putins maktgrep mot Europa ved å strupe gasstilførselen, så har strømprisene blitt veldig høye. Det er fordi mange vil ha noe som det nå har blitt lite av. Regjeringen somler med løsninger, samtidig som dine strømregninger er høyere enn noen gang. Den norske stat tjener faktisk 80 milliarder kroner ekstra på grunn av de høye strømprisene. Det er jo også fordi vi, du og jeg, betaler høye strømpriser. I dag blir ekstrainntektene delt ut til meg og deg gjennom en strømstøtte. Beløpet du får avhenger av hvor mye strøm du har brukt. Dess mer strøm du bruker, dess mer får du i strømstøtte. I gjennomsnitt så er det de som tjener mest penger som også bruker mest strøm. De som tjener minst bruker i snitt mindre strøm og får derfor mindre i strømstøtte. Inntektene da for våre felles naturressurser går da i mindre grad til de som tjener minst enn de som tjener mest. Derfor er denne løsningen urettferdig. Vi vil at alle som bor i områder med høye strømpriser skal få like mye, uansett hvor mye de bruker. Det er mer rettferdig, fordi for det første så vil jo alle de da som har lav inntekt og som kanskje bruker lite strøm, de vil få i snitt mer enn det de gjør i dag. Mens de som har høy inntekt og kanskje bruker mye strøm, de vil få noe mindre, men alle vil få akkurat det samme, og det er rettferdig. Med vår strømbonus så vil du, alle i familien din og alle andre få utdelt 10 000 kroner hver. Og det betyr at familier som kanskje har lavere inntekter i dag, vil få mye mer å rutte med enn det de har. Vi vil at alt det som staten tjener ekstra på høye strømpriser skal deles ut igjen. Dersom strømprisene stiger, så vil enda mer penger også deles ut igjen til befolkningen. Vår strømbonus går direkte inn på din konto, og ikke som en rabatt på strømregningen din. Det betyr at du kan bruke pengene til hva du vil. Og for det andre så vil det også gjøre at det lønner seg å spare strøm, fordi at du vil få like mye uansett om du da begynner å spare strøm eller gjennomføre energisparetiltak. Visste du at vi faktisk kan spare 16% av det norske strømforbruket hvis vi gjør alle hjem energieffektive? Da vil staten få mer strøm til industri og utvikling enn i dag. Da vil vi spare naturen for unødvendig strømutbygging. Og vi vil alle kunne få billigere strømregning. Regjeringens strømstøtte stanser ikke årsakene til de høye strømprisene, men behandler symptomene. Med vår løsning så blir det både bedre og billigere å spare energi, samtidig som det tar vare på deg, din økonomi, naturen og klimaet.